Først, hvorfor en nullvisjon når vi dessverre vet at det har omkommet arbeidsfolk hvert eneste år I denne bransjen, kommer til dessverre også I overskuelig fremtid, hvis man skal være realistisk. Hvorfor har man da en nullvisjon? Hvis du realistisk, så må vi forvente at det skal bli skadet, men som målsetting så kan vi ikke ha noe annet enn nullversjon. Det vil si at det finnes ikke noe prosjekt som kan ha noe annet enn null, hverken I skada eller I forhold til dødsfall. Så det enkle svaret på det. Ja, men det mer kompliserte svaret jo at hvis man setter en ambisjon som ikke realistisk, jeg skjønner at det fornuftig å ha en nullvisjon, men det ikke mulig å diskutere hvorvidt man skal ha en nullvisjon? Når man, Nei, for at vi ser det nok mer som at hvis du legger opp til noe mer enn det, så det samme som at da planlegger du med det. Jeg skjønner det. Det gjør man ikke. Nei. Ok. Ja, jeg vil gjerne legge til det at jeg har vært med på dessverre alt for mange granskninger av ulykker, både alvorlige og dødsfall og hendelser. Og det som gjennomgående for alle hendelsene jeg har vært med på ganske så langt, at de kunne vært unngått. Jeg tror det mye mer fruktbart å snu det den veien. Mm. Altså de ulykkene og de hendelsene de har, hvis man ser på en og en for seg, så kan det finnes. I alle, I hvert fall så langt jeg har sett, finnes det elementer som gjør at dette kunne vært unngått hvis man hadde slik og sånn. Mm. Og det tenker jeg hoveddriveren. Så alle kan unngås, og det må være målsetningen. Men det, og det ser man etterpå. Man ser hva som kunne vært unngått. Hvor viktig blir akkurat den type granskning I forbindelse med dette HMS-charteret? Ja, det en av de tingene som vi legger vekt på når, I forhold til arbeidet med å bedre HMS-statistikken vår og praksis I bransjen, det dette med samarbeid, deling av erfaringer, læring på tvers, og nettopp å utveksle informasjon om ulykke, men ikke minst nesten ulykke. Vi har stor fokus på hvis noen blir drept fra å falle ned, lande på et betonggulv og omkomme. Så blir det granskning, det blir arbeidstilsyn, det blir politi. Veldig mange virksomheter har hver dag folk som faller ned og ikke blir skadet, og det får ingen oppmerksomhet. Og der altså, vi må jobbe som ledelse I hele organisasjonen, I hele bransjen, med de tingene for å forhindre at det skjer. Thomas. Vi kan ikke ha noe annet enn nullvisjon. Mm. Og strategien like enkel som den vanskelig. Strategien samarbeid. Mm. Altså bygge anleggsnæringen, bare for å sette litt perspektiv, I løpet av en time nå fram, så produserer den næringen for 225 millioner. På en time? På en time. Og det hver dag. Mm. Hver time. Og det innebærer at det så mange enkeltsituasjoner som personer blir satt ut for. Og det helt avhengig av at vi som representerer næringen her nå, at vi på en måte tar det ansvaret og bruker den kompetansen og kunnskapen vi har for nettopp å få til de gode løsningene. Jeg har lyst til å peke på en ting som jeg tror kanskje noe av det viktigste, det at når det så stor produksjon og så kompleksitet, så det viktig at vi også organiserer våre prosjekter på slik måte at vi tar vare på kanskje noe av det viktigste, nemlig på fagkompetanse. Det å satse på kvalifikasjoner, kunnskap noe av det bærende innenfor helse, miljø og sikkerhet. Når vi utdanner fagarbeidere I Norge I dag, så lærer dem å produsere trygt og sikkert. Vi har en utvikling I vår næring som I all for stor grad handler om å bruke ufaglært arbeidskraft, billig arbeidskraft, og det å satse på fagkompetansen her, det tror jeg helt avgjørende for å kunne også oppnå denne nullvisjonen.